Takk for det. Ja, nå har vi sittet her lenge, så jeg tenkte jeg skulle begynne med å gi dere noen innblikk i noen fortellinger hos de informantene jeg har snakket med i min studie blant det jeg har kalt innvandringskritikere. Jeg skal komme nærmere inn på hvordan jeg definerer det etterpå. Jeg får høre historier om fra folk som bor i bydeler hvor det stort mangfold og stort diversitet, om at det vanskelig å ta opp erfaringer og historier som stygge når de på feil side, når det ikke majoritetens feil, men når det handler om å kritisere det som kan betegnes som minoriteter. Da går det plutselig ikke an å snakke om, det blir for vanskelig. Andre forteller at dette gjerne ting de vil diskutere og ta opp, men at de møtes med taushet. De kan fortelle om at de spiser cashewnøtter og drikker hvitvin på Facebook og får masse likes, men legger de ut et innlegg om at om kampen mot omskjæring, så det stille. Andre går enda lenger og så sier at hvis jeg snakker om det jeg mener om innvandring, så det akkurat som om jeg blitt noe smittsom. Det som om jeg har med en sykdom som folk vil unngå. Jeg blir ubehagelig å forholde seg til. Andre sier, du kan ikke si noen ting uten å bli stemplet. Du må alltid ta 500 forbehold. Og jeg synes det så utrolig mye mer behagelig å bli kategorisert som naiv på venstre sida, enn å bli plassert som rasistisk og ond på motsatt hold. En annen feminist fra kvinnebevegelsen, kjempefrustrert over å ha blitt møtt med beskyldningen om at dette her bør du ikke snakke om, for du baner vei for fascister. Andre sukker over en tøff debatt der man ikke kan tabbe seg ut og ikke si noe dumt. Det du sier blir stående, det klebres til deg. Det liksom ingen angreknapp. Du kan ikke si at ok, Det var kanskje en konspirasjonsteori. Jeg overbevist. Jeg har skiftet mening. Men det blir på en måte ikke akseptert. Andre som faktisk står i frontlinja av innvandringsdebatten, på den kritiske siden, forteller at de kan få støtte. De kan få mange PMs om at «Hei, jeg synes egentlig det du sier har mye fornuftig ved seg, men jeg kan ikke like og jeg kan ikke kommentere dette offentlig». Hvorfor gir jeg disse en stemme? Hvorfor har jeg intervjuet det som her definert som innvandringskritikere? Det de har felles, det at de ønsker en strengere innvandringspolitikk. De bekymret, noen av dem veldig bekymret, over segregering, økende ulikhet, økende utrygghet og en velferdsstat under press. For noen av dem det aller mest problematiske det de ser på som en begrenset innvandringsdebatt, der det har vært en manglende åpenhet rundt innvandringens konsekvenser. Og det helt klart at disse menneskene som jeg har snakket med, de fokuserer på konsekvensene av ikke-vestlig innvandring, av grupper som det krevende og som de mener det krevende å integrere. Og det i stor grad en bekymring for en økt innflytelse av konservative religiøse dogmer, at sekulære individuelle friheter under press, og veldig mye plasseres som en trussel fra islam hos disse informantene. Så, igjen, hvorfor har jeg snakket med disse? Bakteppen for denne studien har vært en interesse for mekanismer som har med selvsensur, tilbaketrekning og polarisering å gjøre. Og det klart at da det jo ikke unaturlig å ta en kikk på innvandringsdebatten og hva de gjør med deltakerne der. Og det jo også sånn at Norge på relativt få år har gått fra å være et netto utvandringsland til å bli et land som mottar ganske stort antall innvandrere sett i sammenheng med folketallet vårt. Men så det også sånn at det kan se ut som om denne debatten de siste året har hatt en slags dobbelt karakter. På ett nivå så har den definitivt og selvfølgelig handlet om det substansielle her. Hvem kan komme til Norge? På hvilke premisser? Og det jo en utrolig viktig debatt selvfølgelig, og ikke minst for dem det angår.
Men den ser ut til å også fått en karakter av å være en diskusjon om hvor deltakerne i debatten plasserer seg. De på en god eller ond side? Det akkurat som det har fått en slags binær kvalitet. Og det har gått dypt inn i både, som Arnfinn peker på, miljøet på venstre sida, men også i blant innvandringsforskerne siste 10 år. Og på en måte jo ikke det så rart, fordi at debatten om innvandring har jo å gjøre med grunnleggende spørsmål knyttet til prinsipper for menneskelig respekt, menneskerettigheter og tilhørighet. Og yttergrensene befinner seg og nærmer seg fenomener og holdninger som grunnleggende illegitime i et liberalt demokrati. Men samtidig så det jo sånn at innvandringsdebatten handler om komplekse fenomener, og at norsk innvandringspolitikk basert på en god blanding av ideelle hensikter, ideelle prinsipper og reinspikka realpolitikk. Altså, vi lever i en verden der det nasjonale grenser, og der hvilke rettigheter du har reelt sett begrenset av hvilket statsborgerskap du har. Og det veldig få i denne debatten som argumenterer for en åpning av grensene, selv om det prinsipielt sett skulle være en grunnleggende menneskerett, retten til å bevege seg. Men der det veldig, veldig få som Og da det jo litt underlig at debatten får en sånn binær karakter, når det vi diskuterer en sånn komplisert mix av realpolitikk og ideelle hensikter og prinsipper, tenker jeg. En annen grunn til at jeg ble interessert i dette temaet var at jeg forsket på innvandringsdekning i mediene og opplevde hvor fort det man formidlet ble plassert i en leir avhengig av om de som tok imot budskapet plasserte seg på en kritisk eller en positiv linje til innvandring. Det var akkurat som om en veldig sterk confirmation bias, der budskap ble oppfattet som enten truende eller betryggende. Og det gjorde jo noe med hvordan man formidlet funn, og man begynte å tenke over hva det var man sa og hvordan det ville bli oppfattet. Og jeg erfarte at det å få kritikk for å være alt for liberal, for åpne grenser, svikte norsk kultur fra noen der ute, det gjorde meg ikke så veldig vondt. Det gjorde mer vondt når jeg fikk hevet øynbryn eller kommentarer fra kolleger eller innvandringsforskere som stilte spørsmål på om det egentlig var nødvendig å si det der, hadde jeg tenkt på konsekvensen egentlig. Så kom jeg inn i ytringsfrihetsprosjektet, og der var det noen spørsmål som ga noen interessante svar, som pekte på en form for stigma knyttet til det å diskutere innvandring. For det første så fant vi jo at folk flest ikke så veldig glad i å diskutere kontroversielle tema, og at selv om et spørsmål betyr mye for deg, så det vanlig å la være å ytre seg hvis man føler at man risikerer å bli latterliggjort og dumme seg ut og bli oppfattet som dum, annerledes eller rasistisk. Så mange som 95% vil ikke uttale seg i offentlige fora hvis de kan bli oppfattet som rasistiske. Vi fant også at folk med negativt innvandringssyn har en sterkere tendens til selvsensur enn andre grupper. I meningsmålingen fra 2015 så gjorde vi et eksperiment der vi spurte folk, og også en representativ del av befolkningen, men også pressen, journalister, om hvordan de ville håndtere en kronikk som ble sendt inn til VG, om den var henholdsvis høyreekstremistisk, islamistisk eller innvandringskritisk. Og skepsisen til det høyreekstreme ytringen var sterkest hos både journalister og folk flest. Det som overrasket oss litt, det var at selv om journalister generelt mer liberale enn befolkningen, så var man mer skeptiske til å trykke et innvandringskritisk innlegg uten endring enn man var til å trykke et islamistisk innhold. For man kunne tenkt seg at okay, folk flest kanskje ikke klar over forskjellen mellom det å være muslim og det å være islamistisk, men man kunne jo tenke seg at pressen var det. Men sånn så det altså ikke ut, eller i hvert fall så var man i hvert fall mer bekymret for det som blir definert som et innvandringskritisk innlegg enn et islamistisk innlegg.
Og dette tyder jo på at det i de senere årene har vært heftet en form for forsiktighet og et sosialt stigma knyttet til det å komme med innvandringskritiske holdninger. Dette er undersøkelser fra 2013 og 2015. Og her skjer det jo ting veldig fort. Og det er krevende og av og til veldig frustrerende å skulle si noe om stigmatisering og mekanismer i en offentlighet som stadig er i endring. Siste tida har jo vært preget av fremveksten av populistiske bevegelser, av ekstreme bevegelser, av en tilsynelatende økende avstand mellom et liberalt politisk elite og tendenser i befolkningen som skremmer og som gir assosiasjoner til en fortid som vi med god grunn er bekymret over. I den sammenheng så har det også blitt satset mye på forskning på ekstreme holdninger med god grunn. Mange forsker på høyre ekstreme holdninger. Det jeg gjorde, det var å følge en litt annen vei. Jeg hadde lyst til å snakke med de som absolutt kan være, altså de er ikke moderate på den måten at de tenker at spørsmål knyttet til innvandring er et av mange spørsmål, og det er ulike syn, og det er kanskje ikke så farlig. Jeg har snakket med folk som er veldig bekymret og veldig opptatt av dette her. Men de er ikke ekstreme. De identifiserer seg med grunnleggende demokratiske grunnverdier. De er opptatt av individets rettigheter. De tar klart avstand fra og frykter vold. De er ikke rasistiske, men de er sterkt kulturkritiske og sterkt religionskritiske. Noen vil kalle det en ny form for rasisme, men det er en annen debatt. Ingen mener at innvandring er et resultat av noen form for konspirasjon, og ingen driver med hatprat, hetsing eller trolling. Og det å gi denne gruppa folk ordet, det er det ikke så mange som har gjort. Men jeg tenker det er viktig, fordi at dette er holdninger som formelt sett har en legitim plass i den offentlige debatten. Enten man er enig eller uenig i det de mener. Og der, jeg har gjort da dybdeintervjuer med et lite utvalg. Jeg har snakket med de som forholder seg stille, og det er gjerne de som bor i nabolag med høy grad av innvandring. Det er de som velger å ikke uttale seg offentlig om innvandring av frykt for sosiale konsekvenser. Så jeg har snakket med folk i det jeg kaller halvoffentlige fora på sosiale medier. Det er folk som unngår tema blant familie og venner, og også i mainstream, men som kan være særdeles aktive på sosiale medier. Så jeg har snakket med en gruppe informanter som ofte har en nær tilknytning til akademia og til mediene profesjonelt sett, som jevne eller ujevne i mellomrom kommer med kritiske og skeptiske analyser knyttet til konsekvensene av innvandring. Og så har jeg snakket med et par som engasjerer seg i innvandringsdebatten på fulltid. Og det er erfaringene de formidler har jeg vært inne på. Det som plager mange, det er å oppleve at man blir definert på en ytterkant hvor man ikke kjenner seg igjen. Man blir definert som å ha en eller annen form for grunnleggende moralsk mangel over mot ondskap og rasisme. Og det oppleves frustrerende, det oppleves plagsomt, og det oppleves skremmende. Noe som gjør at man velger å kanskje ikke si noe om det man er opptatt av og det man er bekymret for. Den andre typen erfaring jeg har også vært inne på, det handler om tilbaketrekning, unnvikelse, taushet. Og det er den opplevelsen av at nei, dette her er ikke noe å diskutere over lunsjbordet eller med kolleger. Selv om man kanskje synes at man har veldig relevante erfaringer, så er det en slags sånn, det er et ubehagelig tema som gjør at folk trekker seg unna. Og det er så veldig interessant fenomen som alle beskriver, synes jeg, og det er denne, en slags sånn smitteeffekt som gjør at man opplever at folk generelt velger å ikke støtte, ikke like, ikke gi sitt bifall til et innlegg eller til en tekst eller til et argument, selv om man kanskje er enig i
det argumentet, hvis aktøren som fremmer det på en eller annen måte er litt illegitim, litt smittsom, har litt kontakter på feil side, eller kanskje blir likt av noen på feil side. Og det som det er på feil side kan jo for noen være Fremskrittspartiet, eller det kan være bevegelser mye lenger ut til høyre. Det jeg også opplever er at folk formidler at jo mer man selv mener at man identifiserer seg med og forsvarer grunnleggende liberale individuelle rettigheter og verdier, jo vondere er det å bli utsatt for den type stempling eller sosial isolasjon. Og da kan det jo se ut som om en slags sånn form for automatisert stempling som ikke går inn i argumentasjonen og møter dem med motargumenter, rammer de som er minst ekstreme hardest. Det vil jo da si at de som egentlig ikke synes det er så veldig farlig å bli beskyldt for å være helt utenfor, å være rasistisk eller å være fremmedfientlige, på en måte vil få arenaen i større grad for seg selv, hvis de som er opptatt av å argumentere og opptatt av å forholde seg til noen grunnleggende rettigheter trekker seg tilbake. Bare to sekunder til. Hvor langt? Jeg har brukt 15 minutter. Jeg skal bare si veldig, veldig kort at blant de jeg snakket med, så er det også en økende bekymring for en utvikling av sinne og ekstreme synspunkter, og at man er opptatt av å selv markere avstand til generalisering og dehumanisering. Jeg hopper over den, men jeg synes... Men at det at mange reflekterer rundt at det å oppleve utenforskap og det å miste kontakt med venner og kolleger kan gjøre noe med deg etter hvert, som gjør at folk blir mindre pragmatiske, mindre fleksible, man havner i ekokammeret, og dermed får man også kanskje gradvis mer ensidige og mindre nyanserte holdninger. Så det disse menneskene argumenterer for, det er jo en åpen og inkluderende debatt. Så hva nå? Er kortene snudd? Har vi fått en åpen og inkluderende debatt? Jeg synes det ser sånn ut. Jeg synes det ser ut som vi har fått mange nye stemmer, og at det er et rom for å diskutere disse temaene på en annen måte enn det var for kun kort tid siden. Men her trenger det nye undersøkelser som fanger opp de grunnleggende og brede endringene, som kan være vanskelig å få øye på, også for en forsker som bare følger de intense diskusjonene på Facebook fra dag til dag. Og dessuten så peker studien på viktigheten av å studere konformitetspress, ekskludering og stigmatisering, også i de brede lag, også i de presumptivt liberale miljøer som er opptatt av argumentasjon og deliberasjon.